Har de mon tapt sin kraft, eller hadde de ingen dikt de er strøk og kastet i en kurv? Seiler det som en sky, eller som en fjær fra vingen på eventyrfuglen Rock, eller hverdagsfuglens Spurv? Nede i dypets sjø, og nedenfor forstanden, i underbevissthetens myr, ulløse myr, går zoologiske trær med blomster som horn i pannen, rundt med en blomsterfisk og andre botaniske dyr. Det er hverken fugl eller fisk, disse strøkende innfall. Det er heller ikke det en mener med lånte fjær. Bare en nedlagt vei og hist og her et vindfall. Det er ikke løv eller blomster, og heller ikke trær. Det skulle vært klare syn, så ble de tilbakekalte som unge kim i storm mot moders liv. De sank gjennom evigheter tilbake igjen til altet, som intet heller vil en skjule ethvert motiv. Det blåser i sinnets skog, en såkalt stemning. Fra tankekjernet klarner vannliljekronen frem. Så kommer et lite kast, eller kall det en hemning. Da trekkes liljestengelen nedenom og hjem. Det holdes i dypets sjakt for ikke å bli skrevet, diktet som sank bak strek på kryss og tvers. Det stormet som kim til skjød, og ble så fosterfordrevet, døde og svinger blindt i tankenes univers. Derfor det lånt et liv, og med eller mot dets vilje kan jeg i evig våken følge et spor. Sporet av ringer i mørket efter en sunken lilje, som ikke har blomst eller frø, og ikke har rot og gror.